Yes, i dag kjente jeg at jeg skulle snakke om noe som er det viktigste Jesus har gjort. Og det er det han gjorde på korset. Jeg tenkte jeg skulle snakke om tilgivelse. Og jeg skal snakke om det å ha en ren samvittighet. En rensa samvittighet. Hvis du tenker deg om, går du rundt med dårlig samvittighet, eller går du rundt med god samvittighet? Det kan du kjenne litt på. Jeg gikk rundt med masse dårlig samvittighet, både overfor mennesker, men mest overfor Gud, i mange, mange år. Og det har jeg skjønt nå etterpå, at jeg ikke trengte å ha dårlig samvittighet overfor Gud. Fordi at han har nemlig gjort noe på korset. Og når vi kommer til tro på han, ikke bare på Jesus, men også på det han gjorde på korset, så vil vi se hva han gjorde der, og vi vil oppleve at vår samvittighet det skjer noe med vår samvittighet overfor Gud da. Så jeg skal snakke litt om det. Fordi at hva er samvittigheten da? Når Bibelen snakker om samvittighet, så bruker han ordet samvittighet, men han bruker også ordet hjerte. For eksempel når pinsedagene var kommet, og Peter forkynner for disse som står her, og han forteller at de har korsfestet Jesus, så står det at det stakk de i hjertet, står det. Og det er klart at det var jo ikke det var ikke sånn at de kjente et fysisk, og de holdt på å få hjerteattakk, liksom, og de kjente det stakk inn i hjertet. Det var ikke det som skjedde, det var rett og slett at de kjente i sin samvittighet at de hadde gjort noe som de hadde dårlig samvittighet for da. Og når vi snakker om, og vi skal se på det at samvittighet og hjerte blir brukt litt om hverandre i Bibelen, og vi skal se på hva Jesus har gjort som vil resultere i noe i din samvittighet. Når vi snakker om samvittighet og tilgivelse, så snakker vi om to forskjellige nivå. Eller, ikke nivå, det var feil ord å bruke, men jeg vet ikke hvilke ord jeg skal bruke. Poenget er at vi har det mellom menneskelige, når jeg bruker hånda sånn, så snakker jeg om det mellommenneskelige. For eksempel, jeg kan ha såret Satan og ha dårlig samvittighet for noe jeg har gjort overfor han, så kan jeg ha dårlig samvittighet på dette, på den linja der da, mellom meg og han, mellommenneskelige. Mens jeg kanskje ikke tenker noe overfor Gud, i forhold til det, men jeg kjenner at det er noe mellom meg og Satan. Og så har du også det, selv om vi snakker jo i denne kirken her om at Gud er inni oss, og Gud er hos oss. Gud er ikke langt der oppe, men han er her, og i oss. Så når jeg bruker den linja her, så mener jeg ikke mellom oss og Gud er langt der oppe, men det er bare for å bruke et annet bilde på, altså, mellom oss og Gud da. Så vi har den linja her, og så har vi den linja her, og det er to forskjellige. Det ene er det mellommenneskelige, og det andre er mellom oss og Gud. Og noen mennesker, og det er veldig forskjell på de to. Og vi må se at det er forskjellig, fordi at den linja her er det kun og bare kun Gud som kan gjøre noe med. Det er veldig viktig at du, uansett hva du gjør her, så kan ikke du gjøre noe med den linja. For det var noe han gjorde på korset. Sant? Det er hans verk fullstendig. Du kan gjøre ting på dette nivået her, på det mellommenneskelige nivået, eller linja, og relasjoner oss imellom, så kan vi gjøre ting. Det kalles for frukt. Det kalles for åndens frukter, glede, fred og så videre, overbærenhet og kjærlighet. Og det som før, så trodde jeg at
kristenlivet er blitt helt snudd på hodet, for å si det sånn da. Fordi at jeg trodde at jeg skulle gjøre ting på det mellom, altså jeg skulle gjøre gode gjerninger, jeg skulle prøve å gjøre mest mulig godt og minst mulig vondt, så kom dette til å bli bedre. Så jeg trodde jeg kunne påvirke mitt forhold med Gud, og det med Gud kunne jeg påvirke med å gjøre noe her. Og da var det jo alt ifra det å være snill og god, hjelpe andre, fortelle folk om Jesus, lese i Bibelen, hjelpe folk over gata, alt det på seg, hva som helst, av gode ting man kunne prøve å gjøre. Men i mitt hode så hadde jeg det som kalles for et lovisk, eller jeg kaller det for at jeg var litt lovisk i mitt sinn da. Jeg blandet litt det med nåde og lov. Og med det mener jeg at altså, jeg bygger litt på lovgjerninger da. Det står om å bygge på lovgjerninger i Bibelen. Og det å bygge på lovgjerninger er altså at jeg bygger på at jeg gjør ting for å prøve å oppnå noe hos Gud. Sant? Det er å bygge på lovgjerninger. Og det er veldig slitsomt. Men det forkynnes dessverre mye blanding mellom den gamle pakt og den nye pakt. Det forkynnes veldig mye blanding av det å gjøre ting for Gud, uten å fortelle at det er ikke for at du skal få noe. Og dermed så tenker folk veldig lett at de er ikke gode nok. For du vil aldri tenke at du har gjort nok. Og hvis du av og til tenker at du har gjort nok på dette nivået her, så vil du føle deg stolt, for da er det selvfølgelig noe du har gjort. Og som regel så vil du kjenne at nei, jeg har ikke gjort nok, og da føler du deg fordømt. Så derfor så er det viktig å preke om og høre sannheten om hva han har gjort her. For til mer du skjønner hva Gud har gjort på korset, hva som skjedde med deg på korset, og hvem du er nå, hva han gjorde med din synd, til mer det går opp for deg, og alt du har, og så videre og så videre. Til mer du skjønner det, til mindre vil du kave på for å prøve å få det. For, altså, sitter du hjemme og har en pose med chips, og skal spise den, så kaver du ikke at du må på butikken for å kjøpe en pose chips. Da har du den. Dumt eksempel. Men når du vet at du har tilgivelsen, så kaver du ikke for å få tilgivelse. Når du vet at du har Guds kraft, så kaver du ikke for å få Guds kraft. Og derfor så er det jo mye viktigere å preke om hva vi har, enn å preke om hva vi må gjøre. For det er i dag mye, mye som blir gjort da. Og den tingen som vi skal snakke mest om i dag, tror jeg, det er tilgivelsen som vi har. Den har vi, den kan vi ikke få, for tilgivelsen er ikke noe du kan prøve å oppnå. Tilgivelsen var noe han tilveiebrakte og gjorde på korset. Og når Jesus kommer, og Johannes døperen ser Jesus komme, så sier han, det står i Johannes 1:29, så står det: se der Guds lam som bærer bort verdens synd. Han sier jo ikke som bærer bort de troendes synd. Han sier rett og slett som bærer bort hele verdens synd. Så når Jesus vandret på jorda, så bar han hele verdens synd. Også den framtidige synd. Det er også veldig viktig å få med seg. For det at hvis du tenker at den framtidige synden er enda ikke gjort noe med, så vil du prøve å få gjort noe med den. Men han tok all synd på seg før han ble korsfestet. Så han bar bort hele verdens synd. Og så skal vi lese noen vers. Eller jeg kan snakke litt om hvordan jeg trodde det var når jeg i mange år var kristen. Jeg har alltid trodd på Jesus. Men jeg trodde det var sånn at jeg var tilgitt fram til nå.
nesten alt, men det kunne være noe jeg enda ikke hadde bedt om tilgivelse for. Så jeg måtte hele tiden prøve å ransake meg selv og se etter om det var noe jeg ikke hadde bedt om tilgivelse for. Og så måtte jeg be om tilgivelse for det. For det var veldig viktig for meg å være ren da, og ha en ren samvittighet mellom meg og Gud. Og det kavet der, det gjorde jeg bare mer og mer, fordi at jeg trodde også at jeg skulle se mer av Guds kraft, jeg skulle se mer, at livet mitt skulle bli bedre, jo mer ren jeg var. Og det var et slit, for det som skjer da er at du blir gjerne minnet på ting som, mer og mer, og du føler du aldri finner bunnen, på en måte. Og det blir til det ekstreme da. Og så vil en alltid da gå rundt og være usikker på om en er ren. Om en er tilgitt hos Gud. Og hvis jeg sier til deg nå, er du tilgitt all synd, så kan det være at det er noen av dere som sier ja, men jeg vet ikke helt. Og det har jeg opplevd, jeg har pratet med andre kristne sånn alene med dem, og så har jeg spurt, ja, er du sikker på at du er tilgitt? Og de har vært kristne i årevis, men de er ikke sikre på om de er tilgitt. Så hvis vi kan, når vi går herfra i dag, vite 100% sikkert at du er tilgitt, ikke bare frem til nå, men at du også resten av ditt liv er tilgitt, så er jeg veldig glad hvis alle får en åpenbaring på det, og ser det i dag. Og derfor så skal vi lese en del vers om det med tilgivelse. Jeg har satt opp noen vers her. Fordi at en av de første versene man lærer de kristne, det er egentlig det verset som kan misforstås mest når det gjelder tilgivelse. Og det er to vers som det står om at vi skal bekjenne synd for å bli tilgitt. Og så står det mange vers som sier at vi er tilgitt. Og de to versene som det står om at vi skal bekjenne for å bli tilgitt, det står i Jakobs brev, står det om at vi skal bekjenne syndene for hverandre. Men da er det ikke snakk om mellom oss og Gud, da er det snakk om at jeg går til Satan og sier, sorry, det var dumt av meg. Kan du tilgi meg for det? Så det er det mellommenneskelige planet når det står om å bekjenne syndene for hverandre der i Jakobs brev. Når det står i 1. Johannes brev, som er det verset som det skal vi ta litt på nå, for det er vel det flest kjenner til. Og der står det, hvis vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, så han tilgir oss syndene og renser oss fra all urettferdighet, står det. Et veldig, veldig kjent vers. Og det ser jo, når du leser det verset, så ser det ut som at vi først skal bekjenne våre synder, og så skal han rense oss fra all urettferdighet. Og det står faktisk all urettferdighet, men det vi bruker det verset om er gjerne at vi skal bekjenne en og en synd. Så det er det man bruker det verset, at du må bekjenne synder, og så er han trofast, og så renser han deg for den ene synden. Og så må du være var og prøve å ikke synde, og så hvis du synder, så må du bekjenne, og så videre, og så videre. Det vi først må få slå fast her, er at det greske ordet for å bekjenne her, er ikke det samme greske ordet som, altså for Bibelen var skrevet på gresk, og er oversatt blant annet til norsk. Men det greske ordet for å bekjenne her, er som sagt ikke det samme greske ordet som blir brukt i Jakobs brev, når det er snakk om å bekjenne til hverandre. Det greske ordet som står her, er et greske ord som er homologeo. Det består av to greske ord. Homo betyr det samme, og logeo betyr å tale. Så det å bekjenne i det verset her, betyr å tale det samme.
å si det samme. Og så når vi da leser her, så betyr det altså, hvis vi sier det samme om våre synder, eller taler ut det samme om våre synder, er han trofast og rettferdig, så han tilgir syndene og renser oss fra all urettferdighet, står det. Ok, først må vi finne ut, hva er å si og tale det samme? Hvem skal du si det samme som? Skal du si det samme som postmann? Nei. Du skal si det samme som det Gud sier. Sant? Og si det samme, da må vi først finne ut hva Gud sier om din synd. Så nå skal vi lese en haug med andre vers, som der Gud taler gjennom blant annet Paulus og Johannes, og sier noe om din synd. Og om tilgivelse. For det at, hvordan skal jeg klare å si det samme som Jesus, eller som Gud, hvis jeg ikke vet hva det samme er? Sant? Hva han sier om det. Så først må vi finne ut hva han sier. Efeserne kapittel 1, vers 7, så står det, i ham har vi friheten, kjøpt med hans blod, tilgivelse for syndene. Altså, vi har tilgivelse for syndene. Det er ikke noe vi skal få, men vi har allerede tilgivelse. Efeserne 4:32. Vær gode mot hverandre, vis medfølelse og tilgi hverandre, slik Gud har tilgitt dere i Kristus. Gud har tilgitt oss, står det her. Ikke skal tilgi. Kolosserne 1:14. I ham er vi kjøpt fri, og har fått tilgivelse for syndene. Han har altså gitt oss tilgivelse for syndene. Kolosserne 2:13. Dere som var døde på grunn av misgjerningen og deres uomskårne kjøtt og blod, men ham gjorde dere levende sammen med Kristus, da han tilgav oss alle våre misgjerninger. Han tilgav, ikke skal tilgi, men tilgav. Alle våre misgjerninger. Og så står det i Kolosserne 3:13, så dere bærer over med hverandre og tilgir hverandre hvis den ene har noe å bebreide den andre. Det er jo sånn mellom meg og Sitan, for eksempel, på den linjen der. For det står, som Herren har tilgitt dere, skal dere tilgi hverandre. Så tilgivelse mellom oss er en frykt på at vi opplever at ja, jeg er jo tilgitt. Og så blir det en naturlig frykt etter hvert. Du må ikke tilgi. Ja, men hva står det i Fader vår? Ja, det var før Jesus dør på korset og gjør noe med synden. I Fader vår står det at vi ber om han skal tilgi, sånn som vi tilgir. Altså, vi er malen på hvordan han skal tilgi. Men det var før korset. Det var i loven. Som Herren har tilgitt dere, står det. Han har tilgitt dere. 1. Johannes 2:12. Samme kapittel som det vi leste, nei, samme brevet som det vi leste i stad om å bekjenne syndene. Der står det, jeg skriver til dere barn, fordi dere har fått syndene tilgitt. Ikke skal få, men har fått syndene tilgitt. For hans navns skyld. Ja. Og i Hebreerne 9:26 så står det at men nå har han åpenbart seg en gang for alle ved tidens ende for å ta bort synden ved sitt offer. Så det vi leste nå er at han har tilgitt. Det står hele tiden at han har tilgitt, han har tilgitt, han har tilgitt, han har tilgitt. Så når vi skal bekjenne, hvis vi skal bekjenne synd, så må du si det samme som Gud, at han har tilgitt. Og, ja, men det står jo her at han skal rense oss, og at han skal tilgi oss etterpå, i det verset her. Ja, men disse folkene her, i det første kapitlet i dette brevet, der taler han, det kan jeg vise deg ganske klart, men i det første kapitlet i det brevet der, så taler han til mennesker
som ikke ennå kommet til tro. Han sier for eksempel han snakker om i fra kapittel 1, vers 3, så står det det som vi forkynner dere, altså han, jeg leser fra toppen, fra i det kapittelet. Det som var fra begynnelsen, det som vi har hørt, det som vi har sett med våre øyne, det som vi har skuet og våre hender har rørt ved, om livets ord og om liv, og livet ble åpenbart, og vi har sett det og vitnet om det og forkynner det dere, det evige livet, det som var hos Faderen og ble åpenbart for oss. Det som vi har sett og hørt, det forkynner vi dere, for at dere skal ha samfunn med oss, og vårt samfunn er med Faderen og med hans sønn Jesus Kristus. Dette skriver vi til dere for at deres glede skal være fullkommen. Han forkynner dette til noen som ennå ikke har samfunn med Kristus. Han forkynner det for dere, for at dere skal ha samfunn med oss, sånn som vi har samfunn med Kristus, sier han. Og så ja, og det står videre også, dette er det budskapet som vi har hørt av ham, og som vi forkynner dere, at Gud er lys, og i ham finnes det ikke mørke. Men så sier han da, hvis vi sier at vi har samfunn med ham og vandrer i mørket, da lyver vi og gjør ikke sannheten. Men hvis vi vandrer i lyset, slik han selv er i lyset, da har vi samfunn med hverandre, og Jesus Kristus, hans sønns blod, renser oss fra all synd. Hvis vi sier at vi ikke har synd, bedrar vi oss selv, og sannheten er ikke i oss. Men hvis vi bekjenner våre synder, altså hvis vi sier det samme som han sier om våre synder, da er han trofast og rettferdig, og tilgir og renser oss. Og så kommer vi rett over i neste kapittel, plutselig så skriver han til mine barn. Og når han sier mine barn, så er det de som har kommet til tro. Da sier han, mine barn, dette skriver jeg til dere for at dere ikke skal synde. Og hvis noen synder, så sier han ikke det. Da må du bekjenne, og da må du be om tilgivelse. Nei, da har vi en talsmann hos Faderen, Jesus Kristus, den rettferdige. Og han er selve soningen for våre synder, og det er ikke bare for våre, men også for hele verden. Og lenger nede i det samme, det kapittel 2, der skriver han det som jeg leste i stad, fra vers 12. Jeg skriver til dere barn, fordi syndene er dere tilgitt for hans navns skyld. Så i samme brevet så sier han om å bekjenne synder, men det sier han til disse som enda ikke har samfunn med de, og har ikke kommet til tro. Men når de har kommet til tro, så, hva har de kommet til tro til? Jo, de har kommet til tro og hørt at han har tilgitt de, og når de bekjenner, når de erkjenner og sier det samme som han, og tror det samme som han, at han har tilgitt de, da blir deres samvittighet renset. Jeg kan vise dere vers på det, men da skjer det noe med samvittigheten. Synden er allerede tilgitt, og allerede tatt på korset, men det skjer noe med samvittigheten når et menneske kommer til tro. Når et menneske kommer til tro og hører at du er tilgitt, skjer det noe med den samvittigheten som du har før hatt en dårlig samvittighet. Du har kjent at du har kanskje ikke følt at du har vært god nok i forhold til Gud. Og mange tror det at, nei, jeg kan ikke bli kristen, for da må jeg endre på alle mulige ting. Men det handler ikke om å endre på alle mulige ting. Det handler om enkelt og greit å høre om hva Jesus har gjort, og velge å tro at han gjorde det. Og da skjer det noe fantastisk. Da blir din samvittighet renset. Problemet er at mange kristne har ikke hørt det, at han har tilgitt hele livet ditt på korset. Mange kristne har hørt at ja, han har tilgitt deg fram til nå, eller han skal tilgi deg. Egentlig så forkynner han egentlig at han tok synden på korset, men deg har han ikke tilgitt, men når du kommer fram nå og ber om tilgivelse og sånn, så tilgir han deg, og så må du be om tilgivelse hver eneste dag nærmest. Og det blir det der sliter da. Sant? Men Paulus er ganske klar når han skriver, og han skriver ingenting om å be om tilgivelse, og han skriver vel 3/4, eller i hvert fall ikke langt unna,
av det nye testamentet, altså av alle brevene da, så skriver han masse av de brevene, og han skriver ingen plasser om å be om tilgivelse. Og det er det ene verset her som kan være litt vanskelig, og det er jo typisk det som folk har pugget. Fordi at man har trodd at det er sånn. Men for min del så var det når jeg skjønte at all min synd var tatt på korset og tilgitt og renset en gang for alle, at jeg ble satt fri i min samvittighet. For jeg var uansett, når jeg ba om tilgivelse for noe, så gikk det alltid en liten stund, og så var jeg ikke helt sikker allikevel. Og jeg hadde ikke helt frimodighet. Vi skal se i senere i samme brevet som det sto om å bekjenne synd, og som det sto at mine barn, jeg skriver til dere mine barn fordi det synd er tilgitt, så skal jeg lese i det samme brevet, kapittel 3, 1. Johannes 3, vers 20. Vers 20. Dersom vårt hjerte fordømmer oss, og hva var vårt hjerte? Det var også det samme som samvittigheten. Hvis samvittigheten fordømmer oss, hvis vi tenker at ja, nei, men jeg har gjort så mye galt, så Gud kan ikke være så fornøyd med meg. Hva står det da om det? Jo, da står det, dersom vårt hjerte fordømmer oss, er Gud større enn vårt hjerte og kjenner alt. Han vet at du er tilgitt. Selv om du er usikker på om du er tilgitt, så vet han at du er tilgitt. Og det er viktig å høre at du er tilgitt. For hvis ikke du hører om at du er tilgitt, og heller hører om at du må gjøre det og det for å bli tilgitt, så blir det det der hamsterhjulet fremdeles med å prøve og prøve og prøve å være god nok. Dersom vårt hjerte fordømmer oss, altså vår samvittighet, er Gud større enn vårt hjerte og kjenner alt. Og så står det, elskere, hvis vårt hjerte ikke fordømmer oss, så sier han ikke, da må du virkelig granske mer, for der er det nok noe du må ta tak i. Hvis hjertet ditt, nei, det kan ikke stemme at hjertet ditt ikke fordømmer deg. Han sier jo ikke det. Han sier rett og slett, hvis vårt hjerte ikke fordømmer oss, har vi frimodighet for Gud. Og hva vi enn ber om, skal vi få. Så frimodigheten framfor Gud, den kommer ikke ved at du prøver å be om tilgivelse og passer på å be om tilgivelse for mest mulig. Det får du ikke frimodighet av. For holder du på med det, så vil det alltid være en liten tvil som sier at det kan være at det er noe du enda ikke har bedt om tilgivelse for. Men når hjertet ikke fordømmer deg, når du skjønner at han gjorde det før du ble født, han tilga deg før du ble født, da har du frimodighet. Og da er det ikke sånn at, skal jeg si det? Det er ikke sånn at Gud sitter der og er utilgivelig, og han har ventet i mange år på at du skal endelig komme. Og, nei, vet du hva? Tilgivelsen, det som skjedde på korset, skjedde jo ikke for Guds del. Det skjedde ikke for at han skulle bli kvitt sin utilgivelighet. Det skjedde for å vise oss at han tilgir oss. Når Jesus hang på korset, så roper Jesus ut, far, tilgi de, for de vet ikke hva de gjør. Er det sånn at han prøver å overtale en pappaen sin som egentlig ikke vil det? Nei, det er ikke det. For det er Jesus, han sier selv mange ganger at han sier ikke noe annet enn det han hører faderen si. Han gjør kun det han ser faderen gjøre. Og hele Jesus, hvordan Jesus er et bilde på hvordan faderen er. Så når Jesus sier at det tilgir de, og når han sier til kvinner som blir tatt i hor, og som blir dratt ufrivillig til han, når han sier, heller ikke jeg fordømmer deg, så viser han oss hvordan faderen er, hvordan Gud er. Jeg har tatt noen mattetimer på en ungdomsskole, eller en skole, og har matematikk. Og der er det sånn at man har,
oppgavebøker, og så har man en fasit. Og jeg husker det når vi drev på med dette her, så var det alltid sånn, en var litt usikker på om fasiten var rett. Det kunne være at fasiten tok feil. Sant? Så derfor, så, når du hadde regnet ferdig et stykke og fikk et svar, og så gikk du i fasiten, og så stemte ikke det svaret med fasiten, så hadde du en bitte liten tvil om at ja, det kan jo være at fasiten er feil. Det fantes en bitte liten tvil, men mest sannsynlig så var det du som hadde feil. Sant? Og når det gjelder Jesus, så er Jesus fasiten på hvordan Gud er. Så hvis du får med deg det i dag, at Jesus er fasiten på hvordan Gud er. Hvis du lurer på hvordan Gud er, hvordan Faderen er, så er det ikke sånn at ja, Jesus er jo fasiten, men det kan være fasiten tar litt feil. Så jeg tror at når jeg ser at Gud gjør disse tingene her i Gamle Testamentet, så tror jeg nok det er det riktige. Nei, vet du hva? Jesus er fasiten, og hvis det er noe som ikke stemmer helt med sånn Jesus oppfører seg, og er, så hold fast på fasiten og si heller at jeg skjønner ikke disse tingene her. Hvis du, det er jo i hvert fall veldig vanskelig å leve som en kristen og kjenne fred overfor Gud, hvis du lar for eksempel ting i Gamle Testamentet som ser veldig rart ut, vær fasiten. Og du setter spørsmålstegn med hvordan Jesus tilgir, for eksempel, og hvordan Jesus er god med de som er rundt ham. For Jesus sier at vi skal elske våre fiender. Han elsker alle rundt seg, og er bare god med de, mens det ser ut som Faderen ikke er helt sånn. Ja vel, hva er fasiten? Jesus er fasiten. Og fasiten der tar ikke feil. Det er veldig, veldig viktig. Jeg skal bare lese noen vers om det med samvittighet. Fordi at jeg synes det er veldig interessant. Vi leste jo det i stad om at hvis vårt hjerte fordømmer oss, så er Gud større enn vårt hjerte. Så du kan gå rundt og være en kristen og føle deg fordømt. Men det betyr ikke at du er fordømt. Men det er du selv som driver og fordømmer deg. Sant? Så fra Guds side så er du ikke fordømt. For i Romerne 8:1 så står det at det er ingen fordømmelse for den som er i Kristus. Så det er ingen fordømmelse for den. Men du kan allikevel føle deg fordømt, for du kan drive og fordømme deg selv. Hvis vårt hjerte fordømmer oss. Sant? Men Gud er større enn ditt hjerte, og han vet hva han tenker om deg. Det som er viktig da er å få tak i hva er det Gud tenker om deg. Ikke absolutt hva du tenker om deg selv, for det kan være mye rart. Og hvis vi går til Hebreerne, så står det litt om samvittigheten i Hebreerne. Brevet til Hebreerne. Det står for eksempel i kapittel 10. Nei, det står kapittel 9 fra vers 13 så står det. For blodet av okser og bukker, altså dette brevet er skrevet til jøder. Og i jødereligionen så var det sånn at man drev å offre for å få god samvittighet da. Man offret for å dekke over sin samvittighet, sånn at man fikk frimodighet til å være med Gud. Og her står det da, for blod av okser og bukker og asken av en kvige helliger til kjødets renhet når det blir stenket på de urene. Hvor mye skal, og mye mer skal ikke da Kristi blod, han som ved en evig ånd bar seg selv fram uten lyte for Gud, rense deres samvittighet fra døde gjerninger, så dere kan tjene den levende Gud. Så står det om at hans blod renser vår samvittighet fra døde gjerninger. Hva er døde gjerninger? Døde gjerninger er det samme som lovgjerninger. Det er gjerninger som vi prøver å
gjøre for å oppnå belønning hos Gud. Men det er forskjell. Du kan gjøre en god gjerning med to forskjellige tankesett. Du kan for eksempel gi en hundrelapp til en kamerat, eller du kan spandere middag på en kamerat med to forskjellige tankesett. Det er sikkert flere enn det, men to forskjellige jeg skal snakke litt om nå. Det ene er det loviske tankesettet, og det er at nå gir jeg han denne middagen, for da ser nok Gud meg, og da gjør jeg mye gode ting, sant? Så da vil jeg fortjene belønning, og jeg sår inn i han, og så vil jeg sikkert høste noe senere, men poenget da er, det er ikke gjort fra kjærlighet, det er gjort egentlig som en investering, eller noe du gjør, enten fordi du har dårlig samvittighet, eller fordi du tenker at jeg gjør det fordi at jeg vil få igjen noe fra Gud. For det står om å så og høste og de ting i Bibelen, og så har man misforstått de tingene der, og så tror man at man sår. For du kan så og høste med et lovisk tankesinn, og du kan så og høste med et nådetankesinn. Men hvis jeg vet at jeg har all velsignelse, det står det at han har velsignet oss med all velsignelse. Når jeg da gir for eksempel en middag til Kai, så gir jeg ikke fordi at jeg skal få noe tilbake, egoistisk, men da gir jeg ut av kjærlighet som en frukt i stedet for. Og det er jo, og Kai vil jo mye heller at jeg skal gi som at fordi jeg er glad i deg, Kai, og vil at du skal, nå vil jeg velsigne deg med denne middagen. Det vil jo du mye mer heller enn hvis du vet at du kommer jo egentlig bare for å tjene noe selv på det. Sant? Men det har vært sånn, og jeg har holdt på med det selv, kan bare si det, at jeg har holdt veldig mye på det med det selv, og gi og gjøre gode gjerninger og holde på, egentlig av egoistisk tankegang, fordi jeg ønsker å fortjene meg mer og få mer fra Gud, og oppnå mer fra Gud. Så helt til slutt så skal jeg bare repetere noen av de løgnene som gjør at vi driver på og holder på og prøver å oppnå ting hos Gud. Og en av de løgnene er løgnen av mangel, at du mangler noe. Og du tenker at måten jeg kan få mer av det jeg mangler, det er å gjøre gode gjerninger og så videre. Nei, du kan ikke få mer. Du har alt. Du har hele Gud på innsida. Alle her som tror på Jesus har hele Gud på innsida, har hele den hellige ånd på innsida, har hele Guds fylde på innsida. Du har Guds kraft. Du kan ikke få mer av Guds kraft. Du kan ikke få mer av Guds kjærlighet. Guds kjærlighet er utøst i ditt hjerte. Du kan ikke få mer av Guds fred. Den er gitt deg. Den er på innsida. Alle disse tingene har du allerede fått. Men du kan jo selvfølgelig oppdage mer av de tingene. Sant? Men du har alt. Så derfor så trenger du ikke kave for å prøve å få mer kjærlighet eller få mer av Guds kraft. Da trenger du ikke prøve å få mer. Nei, du har alt. Men selvfølgelig, det er jo viktig da å vite at du har alt. Så det er derfor jeg prøver å fortelle deg at du har alt. Og en annen løgn som jeg også kan ta helt til slutt, det er at Gud er på avstand. Og at nå har du ikke bedt så mye, og nå har du ikke vært så mye med Gud, så nå er jeg kommet litt på avstand, men nå er det ikke så verst. Nå har jeg stått på litt, og nå var jeg på møte i kveld, og så videre. Så nå er jeg liksom på vei nærmere Gud, og så synger man sanger nærmere deg, min Gud. Så prøver man liksom å gjøre godt og unngå vondt for å prøve å nærme oss Gud. Sannheten er at du kan ikke komme nærmere Gud enn det du er. Du er midt i Gud, og han er midt i deg. Midt inni deg er Gud, og i hele deg er Gud. Og du kommer ikke nærmere. I ditt sinn kommer du nærmere ved å, selvfølgelig, altså du kommer ikke nærmere, men du kan oppleve han i ditt sinn med å være sammen med han i,
i dine tanker og prater med han og så videre. Men du kommer ikke nærmere Gud eller lenger vekk fra Gud. Hvis du gjør en synd, kommer du lenger vekk fra Gud da? Trekker han seg unna deg? Nei, han gjør ikke det. Gud trekker seg ikke unna deg hvis du gjør en synd. Det er en løgn. Og det er en løgn. Det er den neste løgnen, og det er den løgnen av fiendskap. Løgnen om at Gud er, han er litt sånn der humørsyk, og han blir litt bedre humør hvis du gjør gode ting, og så er han litt dårlig humør hvis du gjør dårlige ting. Og så er han sånn at han blir godt og dårlig humør alt etter hvilke gjerninger du gjør. Og nå er han fornøyd med meg, nå er han ikke så fornøyd med meg, og så videre. Nei, Gud er alltid fornøyd. Gud er alltid blid. Gud er alltid et stort smil. Gud er midt i deg, og du har alt. Og det er veldig, veldig viktig å vite det, for hvis du vet at du er tilgitt før du ble født, og resten av ditt liv er tilgitt, så opplever du noe i din samvittighet. Da kjenner du at ditt hjerte ikke fordømmer deg overfor Gud lenger. Men hvis du tror at du må be om tilgivelse før du blir tilgitt, da vil ditt hjerte fordømme deg til stadig vekk. Og da vil du ikke ha frimodighet. Og da vil du ikke oppleve å få alt du ber om, og det ene og det andre. Tingen er det at det er ikke det at Gud ikke vil gi deg alt. Men han vil ikke gi deg ting hvis du prøver å oppnå det etter prinsippet med straff og belønning. For Gud gir ikke inn i det systemet der. Det systemet med straff og belønning, det var for en periode kun under loven at Gud opererte med straff og belønning. Han opererer ikke med straff og belønning etter korset, eller i alle fall etter år 70. Vi må se den der videoen jeg har om år 70. Etter år 70 gjør han i alle fall ikke det. Og vi er jo etter år 70, så da, om det er før eller etter år 70, det er i alle fall ikke etter år 70. Og før loven kom, så står det heller ikke at han tilregner syndene. Det står det i romerne, bare for dere som vil bare... Nei, nå tuller du, Håkon. Nei, jeg gjør faktisk ikke det. Romerne, så står det, romerne kapittel 5, også i tiden fram til loven var synden i verden, kapittel 5, vers 13. Men synden blir ikke tilregnet når det ikke er noe lov. Så før budene kom til jødene, kun til jødene. De fleste her er sikkert ikke jøder. Men det spiller ingen rolle. Om du så er jøde, så er det etter korset. Og Jesus oppfyllelse av loven. Loven ble naglet til korset. Og derfor hadde det med i dag. Loven ble naglet til korset. Det står det som sto imot oss med bud, det naglet han til korset. Han tok det bort ved at han naglet til korset. Det står i Kolosserne. Det som stod imot oss med bud, budene, det er naglene til korset. Så, og en annen ting som han hang der, hele verdens synd. Hele verdens synd. Ups. Så før, poenget med det jeg sier her, er at straff og belønning prinsippet, med at du prøver å gjøre noe for å fortjene deg hos Gud, det fungerte kun under loven, og kun for jødene som var i den pakten under loven. Vi har aldri vært i den gamle pakt. Vi har aldri vært under loven. Selv om du ikke trodde på Gud før tidligere i ditt liv, så har du aldri vært under loven. Loven var kun for jødene. Og de ti bud, hvis de henger på kjøkken, på kjøkkenveggen, så anbefaler jeg at du tar dem ned, for det er ikke det Gud leder oss. Det er ikke den måten Gud leder oss til å være gode. Jeg elsker ikke Kai, og er god mot Kai, fordi det er et bud som sier du må gjøre det, og hvis ikke så er det straff eller belønning, sant? Straff eller belønning, alt etter hva jeg gjør der. Det er ikke derfor jeg er glad i Kai, og gjør gode ting mot Kai. Nei, Gud har utøst sin kjærlighet i mitt hjerte, og som en frukt av dette, så kjenner jeg at Kai er en kjernekar som jeg bryr meg om. Sant? Og det er noe helt annet enn at noen kommer til deg og forteller deg om Jesus, eller noen kommer til deg og gjør gode gjerninger fordi at de føler seg tvinget av en Gud med en pekefinger. Gud er ikke sånn, har aldri vært sånn. Han gjorde det under loven for en periode, ikke fordi han skulle vise sin natur. Nei, det gjorde han med Jesus.
Det står ingen plass i Bibelen at han sendte loven for å vise hvordan han er. Nei, han sendte Jesus for å vise hvordan han er. Sant? Loven sendte han for at fallet skulle bli større, for at vi skulle komme til enden av oss selv, for at mennesket skulle se at det var umulig å komme og få noe liv ut av det systemet der. Og så oppfyller Jesus loven, og all synd, alle brudd på loven blir tatt på Jesus. Og ved at han tar all synd og dør der, og du dør der sammen med han, du henger på korset sammen med han, og dør der sammen med han. Når vi kommer til tro til det, så kjenner vi at vår samvittighet blir renset, og vi kjenner at vi har ikke dårlig samvittighet overfor Gud. Vårt hjerte fordømmer oss ikke lenger. Og da har vi frimodighet, og hva vi enn ber om, det får vi. Det var det jeg hadde i dag.